Hei, velkommen til en ny video. I dag er vi med Star om igjen. Og der skal vi ta en bombe! Vi hater tomater. Og så nå skal vi... Og han skal ta en hvitløk. Ingen tomater. Asj, jeg slapp. Ta... Ja, men skru av den. Ta den, bare ta den med skall. Nei! Inni da. Bare ta den helt sånn. Hei. Hei, Georgie. Den tar mitt. Ok, jeg tar bare noe. Klapp, jeg går. Det er jo fort. Er det godt? Ok, nå tror jeg står med litt sånn, ja, han er veldig, nå kommer du døs. Ja, ok, ja, det var en kveld for deg, takk for at du skjønner denne videoen, og vi ses, jeg ser deg.